Hei sånn, og velkommen til fotografiskole.no. Mitt navn Espen Faugstad. I denne videoen her så skal jeg vise hvordan jeg forvandlet dette bildet her til mitt siste Flickr-bilde, som er sånn som dette. Måten jeg gjorde det var ved hjelp av å maske denne delen ut, og da brukte jeg pen tool. Men jeg fant nettopp ut at det var egentlig ikke vits i å bruke pen tool. Jeg kunne brukt quick selection tool, som hadde gått mye fortere, og det er det vi skal gjøre i denne videoen. Likevel så jeg egentlig jeg liker veldig godt å bruke pen tool, fordi jeg føler det får et mye bedre resultat veldig ofte. Men jeg tror vi skal greie å få et ganske bra resultat med dette også. Her nede mangler vi en liten del. Hvis jeg holder inne alt på tastaturen når jeg har valgt quick selection tool, så ser du at du får minus her. Minus, og det vil si at jeg kan hente denne del inn igjen. Det trenger ikke å være perfekt, det er ikke så veldig nøye. Noe sånt som dette her, det kan jeg være fornøyd med, og da er det viktig å trykke på Refine Edge. Refine Edge gjør at du kan forandre hvordan markeringen din skal se ut, eller masken om du vil. Jeg trykker Default her. Jeg kunne begynt å forklare hver eneste lille del her, men den beste måten som alltid får forstå disse her spakene, det er bare å forsøke selv. Dra den i full egen retning, så ser du hva som skjer. Ok, radius, drar vi den i, til høyre, så får vi en fin, myk overgang. Det vil vi ikke ha. Så den tar jeg ned til, vi kan ta på default som 1. Kontrast, det øker kontrasten mellom det som ikke er markert og det som er markert. Så hvis jeg tar den helt opp til toppen, så får vi en veldig sånn rufsete kant. Det vil vi heller ikke. Så vi tar den ned til 0 igjen. Smooth-knappen, den er litt interessant. Det den gjør er at han rundt rufsete kanter, så gjør han de enda mer glatte. Så hvis jeg drar den hele veien opp til toppen, så ser du, da mister vi veldig mye av det hare som vi får veldig ofte. Det kan gi et spennende resultat, men veldig ofte så er det ting i disse her glatte kantene som er inkludert, så du kanskje skulle unngått. Feather er, sier seg litt selv, det er det han gjør, veldig enkelt. Dobbeltklikker jeg på han, så vil han føres tilbake til starten. Han pleier i hvert fall å gjøre det. I Camera Raw gjør han det, tydeligvis så tar jeg feil. Jeg trykker inn der. Contract Expand, veldig enkelt. Legger til i markeringen, eller trekker fra. Vi har lyst til å trekke fra, for når jeg har brukt denne smooth-knappen her, så er det noen ting som sikkert blir inkludert, som jeg har lyst til å fjerne. Derfor tar jeg og trekker ifra veldig mye her. Hvis jeg trykker OK nå, så ser vi hvordan markeringen ser ut. Og ja, mulig at dette kommer til å se bra ut, det er litt usikker. Jeg trykker delete. Ctrl D for å trykke deselect, eller høyreklikk og trykk deselect. Jeg zoomer inn. Og jeg kan si meg noenlunde fornøyd med markeringen. Jo da, dette ser bra ut. Det er akkurat sånn jeg vil ha det. Her har vi en liten del jeg har lyst til å fjerne. Jeg velger quick selection tool, gjør størrelsen litt mindre, markerer en gang, trykker delete. Markerer en gang til. Det gjør ingenting om jeg tar litt av dette her nå. Markerer der også. Trykker delete. Og her oppe var det også noe jeg har lyst til å fjerne. Ja, og så kan vi fjerne litt der også. Ja da, det ser flott ut. Ja, greit. Det ser ikke så bra ut. Kontroll alt sett for å gå litt tilbake i tid. Ja, sånn ser det. Når du har klippet ut det du har lyst til å klippe ut, så kan du ta og velge Move Tool, drage den opp til komposisjonen du har lyst til å lime den inn. Dette er mitt eksempel. Jeg holder inn i Shift på tastaturet for midtstille når jeg slipper den nå. Sånn som det. Og da ser vi at faktisk er bakgrunnsbildet litt større. Så jeg gjør det litt mindre. Det gjør ingenting. Og samtidig så må vi nok kroppe dette bildet inn. Jeg trykker C på tastaturet for kropp. Og kropper det inn. Sånn. Nå gjør jeg ting litt manuelt her, men det gjør ingenting. Her har vi et problem. Litt vignett. Hvordan vi fjerner vignett på et bilde er veldig enkelt. Trykker Filter, Distort, Lens Correction. Så går du inn på Amount. For å fjerne dette irriterende dritet her, så trykker du Ctrl-H. Jeg tar denne bitte litt oppover. Litt til. Litt til. Da tror jeg jeg har fjernet det. Trykker minus her. Yes. Jeg trykker OK. Da skal vignetten være fjernet. Ja, det ser bra ut. Jeg skrur på igjen dette bildet. Her har vi damen. Jeg plasserer hun her.
Forrige gang kom jeg til det resultatet at jeg syntes var bedre hvis det var speilvendt. Altså, hvis jeg snur dette her. Jeg markerer damen, trykker Ctrl T eller Command T hvis du er på Mac. Markerer alt sammen. Høyreklikker, flip horizon. Dreier etter drager om bortover samtidig som vi holder inn i Shift. Sånn. Og dette ser ikke så visuelt bra ut på grunn av... Ja, jeg synes det så bedre ut hvis du snur bakgrunnen også. Så jeg snur den, trykker Ctrl T, flip horizon. Og så drager vi den litt utover. Sånn. Dette synes jeg ser visuelt fint ut. Da har vi litt ledig rom her, så det blir ikke så veldig forstyrret. Hun damen ser veldig bra ut. Det eneste, jeg lurer på om kanskje horisonten i dette bildet er litt skjev. Det burde jeg funnet ut litt før, for da burde jeg forandret det. Men nå har vi kommet litt langt, så jeg vet ikke helt om jeg har tid til å gjøre det i denne videoen. Bare for å finne ut om den er skjev, så kan jeg markere her. Ruler tool. Nei, jeg tror den er bein altså. Edit. Transform. Nei, det er ikke her det. Nå husker jeg faktisk ikke. Der var det. Image. Image rotation arbitrary. Nei, han er ikke skjev. Det kan være det samme. Ja, sånn ser det. Ok, det vi trenger å gjøre nå, her i bunnen er det en liten del om å kroppe vekk, tydeligvis. Dra den litt oppover, trykker OK. Her har vi et problem. Dette er i fokus, dette er ikke i fokus. Dette bildet her må jeg legge til litt skarphet, faktisk veldig mye hvis jeg skal greie å fake at dette er skarpt. Nå ser det mye bedre ut. Amount 200%, radius 2 piksler, ser veldig bra ut. Og så må jeg gjøre bakgrunnen litt uskarp, for dette ser jo ikke bra ut. Jeg markerer bakgrunnen, trykker Filter, Blur, så kan jeg trykke Gaussian Blur, eller Lens Blur. Lens Blur er mye bedre enn Gaussian Blur, men det tar lengre tid å bruke den, så jeg bare tar Gaussian Blur her. Noe sånn, så det tror jeg faktisk kan se bra ut. Vi forsøker 5. Nei, 5 blir for lite. 8. 8 kan se bra ut. Trykker OK. Zoomer ut. Ja, det ser sånn noenlunde ut, men det ser ikke, jeg er ikke helt overbevist. Jeg tror faktisk vi må strekke dette enda lenger, ligge til enda litt til skarphet i dette bildet. Nå kan vi ta og snakke, det blir kanskje veldig mye. Men vi er nesten nødt til å gjøre det for at det skal bli solgt i dette bildet her. Jo da, det fungerer, det er bra nok det der. Da tror jeg vi begynner å bli solgt. Før jeg avsluttet redigeringen forrige gang, skal vi se. Ser du her? Mye mer lys rundt dette bildet her. Jeg fjernet mye av dette mørket. Og måten jeg gjorde det på, det var å klikke på bildet, holde inne alt på tastaturet, hold det inne nå, eller option hvis du er på Mac, klikk her nede og gå deretter til Curves. Nå kan jeg slippe alt, eller option, og da får vi opp denne her beskjeden her. Use previous layer to create clipping mask, det vil vi. Trykker OK der, OK. Og hvis jeg nå drager den oppover, ser du, da blir det mye lysere. Jeg drager dette her veldig mye oppover, sånn som det. Og nå ser du denne her adjustment layeren her, påvirker kun det bildet som er under. Men som du ser, her på kanten blir det alt for lyst, og det vil vi ikke. Så vi klikker på masken, trykker Ctrl I eller Command I, det er invert, det gjør masken svart. Og deretter trykker vi på pensel, velger hvit og begynner å male. Da er det bare å male inn veldig mye lys, men forsøk å unngå å legge til lys her borte. Skulle du gjøre det, så må du skifte til svart og begynne å fjerne lyset. Nå skiftet jeg til hvit, det gjorde jeg med å trykke på X. Sånn. Kanskje vi kan ta det enda litt høyere opp. Dette gjør at det ser ut som om vi har brukt en blitz, noe vi ikke har. En liten ting som avslører at dette er redigert, det er denne ekstremt... Ja, med blitz kunne dette vært reelt, men ok da. Det er en veldig lys linje her, og det ser ikke så bra ut faktisk. Det vil si at jeg kan bruke brush litt til, ta svart en gang til. Ja, det gjorde det litt bedre, faktisk. Hold inn i space, da ser du at du kan flytte dette bildet samtidig. Ok, nå skal jeg forsøke noe, men jeg er ikke helt sikker på om dette fungerer. Hold inn i alt. Velger Curves en gang til, Use Previous Mayor, ja, og så gjør det litt mørkere. Sånn. Trykker Ctrl I, gjør alt svart,
Og deretter kan jeg begynne å farge litt. Nå har jeg lyst til å på en måte male inn litt av disse mørke feltene. Grunnen for at jeg alltid bruker adjustment layer for å gjøre forandringer med et bilde, er at du alltid kan gå inn i ettertid og forandre det. Selvfølgelig kunne jeg også trykket her og gått på burn tool og gjort det direkte på bildet sånn som dette her. Men det som er tingen er at hvis du noen gang i ettertid finner ut, wow, jeg brukte det litt for mye, så kan ikke du gå inn og forandre eller manipulere det. Du kan kun gå tilbake i tid og ha gjort veldig mye forandringer på et bilde, så kan det godt være at du ikke kan gå såpass langt tilbake i tid at du kan redde deg inn igjen. Sånn. Og da tror jeg vi er ferdig med dette bildet her. Vi er sånn noenlunde fornøyd. Det ser ganske greit ut. Og da er det egentlig bare å si lykke til. Håper du får til noe lignende. Mitt navn er Espen Føgstad. Vi snakkes med en senere anledning.